En av favorittfilmene mine da, det Jurassic Park. Og spesielt da, en som jeg liker veldig godt som spiller der, som heter Jeff Goldblum. Når jeg på audition og sånn, så blir Captain som spiller den rollen der da. Og Jeff og jeg da, vi har veldig lik spillestil. Og jeg vet at jeg kunne gjort det like bra som Jeff da. Jeg ser ikke så bra, den dine søren. Jeg lukter bare med nesa.